Hjertelig velkommen hit til Jesus Mars 2023. Ja, nå er vi i gang. Nå har paraden startet her. Jesusmarsjen. Så det er herlig. Og her er det mennesker som virkelig er tent i brann for Jesus. De som har stilt opp her i dag, de er on fire. De har en brann inni seg. De ønsker å proklamere navnet Jesus ut. Og i dag så skal vi nå ufrelste med navnet Jesus. Det er mange i byen her fordi det skal være en konsert i kveld. En rockekonsert. Så hotellene er fulle, og vi er klare til å forkynne. Og dere som lurer på hva dette her er for, så er det altså Jesusmars 2023. Korset er et seierssymbol for det Jesus gjorde på oss på korset. Det har vært fullbrakt. Jesus ropte ut, det er fullbrakt for deg og for meg. Vi burde være først. Kjærligheten til Jesus var det som drev han helt inn til korset. Så for dere som lurer på hva er dette for en mars, hva er det som skjer nå? Dette er årets Jesusmarsj 2023. Vi er her for å fortelle deg at Jesus elsker akkurat deg. Jesus elsker naboen din også. Ja, det er greit, men Jesus elsker akkurat deg. Akkurat slik som du er. Jesus døde på korset for oss. Han døde for meg, han døde for deg. Jesus ropte ut, det er fullbrakt. Og vi kan ta imot Guds nåde. Vi har sagt ja til Jesus som Herre i våre liv. Og det er ikke fortjent, det er bare rein stikk av nåde. Skal vi trekke oss inn til høyre, så tar vi oss en liten pausestopp her. Nå trenger jeg en translator. Ja, der er det. Så dette her er årets Jesusmars, får vi reise opp korset, er det mulig? This is this year's Jesusmars. Dette er altså, der er korset. Vi trekker oss så langt inn til høyre side som mulig, slik at vi ikke hindrer trafikken. We're gonna go to the left, so we won't hinder the traffic. Korset the cross. Er seierssymbolet. That's the symbol of victory. Litt høyere på tolkingen, tror jeg. Litt høyere, den øverste tolken, så folk hører hva det er tolkingen. Der, ja. Korset! The cross! Er det verste torturinstrument som var i Israel? That's the worst instrument of torture. The instrument of torture that was in Israel at a time. Helt frivillig gikk Jesus den lange, tunge veien helt inn til Golgata kors. Jesus went that long, hard way into the cross for us. Jesus sier, jeg kunne bedt Fader å sende meg i over engler. Jesus gikk helt frivillig, helt inn til korset. He didn't do it because he had to, he did it because he wanted to. Jesus said that if he wanted to, he could ask the Father for angels to save him, but he wanted to do it. Jesus gjorde Faderens vilje. Jesus did the will of the Father. Jesus kom ikke for å gjøre sin egen vilje. Jesus did not come to do his own will. Han kom for å gjøre Faderens vilje. He came to do the will of the Father. Han gikk helt inn til korset. He went all the way to the cross. Frivillig ble han naglet til korset. Voluntarily, he was nailed to the cross. Jesus gjorde ut det mektigste ordet som et menneske noen gang er ut av, og den gjorde alt evighetsbetydning. And he set out the most important word ever said on this earth, with importance for eternity. Det er mange mennesker som har sagt veldig viktig ord, setninger som har med denne verden å gjøre, men Jesus ropte ut det som har med evigheten å gjøre. Many people have said good things about this world, but Jesus, he said things about eternity.
Og det ordet han ropte ut er fullbrakt. And he yelled, scream out to bird, it is done. Med at Jesus ropte ut det er fullbrakt, så badet Jesus veien helt inn til Faderen for deg og meg. And when he did that, he made a way for us to come to the Father. Og så, and then, Jesus, Gud har gitt oss vår egen frie vilje. God has given us a free will. Det er helt opp til deg og meg om jeg vil si ja eller nei til Jesus. It's up to you and me if we want to say yes to Jesus. Det var to røvere som døde med Jesus på, sammen med Jesus på korset. There was two people dying with Jesus each side of the cross. Det står at begge røverne spottet Jesus med en gang han ble hengt opp på korset. They were both criminals and they mocked Jesus right after he was hanged on the cross. Begge røverne spottet Jesus med en gang, men det står videre at den ene røveren angret sine synder og han vendte om. But after a while, one of the criminals, he regretted his sin and he got saved. Det som kjennetegner den ene røveren er at det var en omvendelse som måtte til. He repented. That is the clue. Frivillig omvendte den ene røveren seg. Voluntarily he repented. Og han henvender seg til Jesus og sier, Jesus, tenk på meg når du kommer i ditt paradis. And he looks to Jesus and he says, Jesus, think of me when you come to your paradise. Jesus svarte, sannelig, i dag skal du være med meg i paradis. And Jesus said to him, today you are going with me to paradise. Den andre røveren står det ingenting om. The other one, it doesn't say anything about him. Ingen rett å si at den andre røveren havna i fortapelsen, det har vi ingen rett til å si, for det står ingenting om det. We don't know if he went to hell, it doesn't say anything about it. Helt til slutt nå, så vil jeg gi deg som hører på dette her en sjanse til å bli en kristen. Now, I want to say to you, listening to my words, you have the chance to become a Christian, to know Jesus. Du skal bare gjenta etter meg. You can repeat after me. Kjære Jesus. Heavenly, dear Jesus. Jeg innrømmer at jeg er en synder. I am a sinner. Jeg trenger din tilgivelse. I need your forgiveness. Fra denne stunden, Jesus. From now on, gi hele mitt liv til deg. I give my whole life to you, Jesus. Og erklærer deg, Jesus, I declare, som Herre og Frelser that you, Jesus, are the Lord and Savior of my life. Hvis du har bedt denne bønnen sammen med meg, så ønsker jeg deg velkommen inn i Guds rike. If you pray this prayer together with me, I want to welcome you into the heavenly kingdom. Det er bare det at ja, da er vel alle problemer løst, da sier du. Nei, absolutt ikke. Some people think that now all my problems are solved. It's not like that. Ja, og det sier du nå, sier du. Takk skal du ha. Thank you. Det er bare det at jeg kan legge alle mine problemer på Jesus. The difference is that you can lay, put all your problems on Jesus from now on. Fordi Jesus er din personlige frelser og herre. Because Jesus is your personal Lord and Savior. Så hvis du har tatt imot Jesus nå, så ønsker jeg deg hjertelig velkommen inn i Guds familie. So if you accepted Jesus now, I want to welcome you into our family. Hvis du vil, så er du hjertelig velkommen til å komme inn i denne marsjen her. Vi kommer til å gå en runde rundt Ålesund sentrum. Vi kommer til å ende opp et lite gatemøte der borte på Rådhusplassen etterpå marsjen. If you want to join us in this Jesus march, this Jesus parade, you are welcome. And we're going to go around the city, and we're going to end up over there, and we're going to have some preachings over there. Da med Rådhusplassen kommer vi til å ende opp. Ved Rådhusplassen. Okay, velkommen. Welcome. Musikk. Have some music. Oi. Du kan ta den etterpå. Ja, så kan du filme litt. Ja. Litt mer musikk.
de som lurer, så er dette her årets Jesusmarsj her i Ålesund 2023. Vi er her for å fortelle deg at Jesus Kristus, han elsker deg så mye at han var villig til å gi hele sitt liv for deg på korset. Dette er årets Jesusmarsj her i Ålesund. Vi er her for å fortelle. Ja, hva skjer, Daniel? Her går vi. Og da var billig til å gi sitt liv for deg på Golgata kors. Det er spennende. Det er spennende. Veldig gutt. Jesus ropte ut på korset. Det er kjøpere. Dette er altså årets Jesusmarsj her i Ålesund. Korset er et seiersymbol. Hvordan føles det å være med i Jesusmarsjen? Positivt. Ja. Ingen mennesker på torget. Det var mye mål det i Kristiansand. Og hvor har du kommet fra nå for å være? Kristiansand. Du har kommet helt fra Kristiansund for å være med på Jesusmarsjen? Det er fantastisk. Rett fram. For dere som lurer på hva slags demonstrasjon dette er, så kan jeg bare gratulere meg. Hva er dine forventninger for dagen? Det er en proklamasjon at Jesus er Herre i vår liv. Jesus er Herre i Norge. Ja. Jesus er Herre her i Ålesund. Jesus døde på korset for oss. Jesus stod opp igjen ja. Flere dager. Det er verdt det for denne ene. Amen. Det står bare én person. Bibelen sier at Jesus er verden sannhet og livet. Halleluja. Ingen kommer til Faderen uten Jesus. Hvem er her over Norge? Jesus! Hvem er her over Ålesund? Jesus! Hvem er her over Norge? Jesus! Hvem er her over Ålesund? Jesus! Amen! Og så tar vi til venstre oppi her. For dere som lurer på hva dette her er for en marsj, så er det altså årets Jesusmarsj her i Ålesund 2023. Vi er her for å fortelle dere at Jesus elsker deg. Jesus elsker deg så høyt at han ga sitt liv for deg. Så er det opp til deg og meg om vi aksepterer det eller ikke. Vi her, vi som går her, vi har sagt ja til Jesus som Herre og Frelser i våre liv. Og fått ja, alle våre bekymringer i Jesu hender. Hvordan er stemningen, Daniel? Jo, stemningen det er bra. Gud er god, vi kjenner nærvær. Ok. Oi, da skal jeg vise det preket der nede. Det blir bra. Kjære venner, dette er årets Jesusmarsj. Ja. Amen. Vi er her for å fortelle at Jesus elsker deg. Jesus ga sitt liv for deg. I dag skal livet ditt forandres totalt.
hvis du sier ja til Jesus som Herre i ditt liv. Jesus Kristus, han har forandret mitt liv totalt i positiv betydning. Han kan forandre ditt liv i positiv betydning. Det er bare en ting du trenger å gjøre, og det er å si ja, Jesus. Bli Herre og Frelser i mitt liv. Eller du kan velge å ignorere Jesus, si nei til Jesus. Men da får det noen følger for evigheten. Vi trekker så, vi går ned til å synge og trekker så langt til høyre som mulig, slik at vi ikke sverger på trafikken. Kjære venner, så nå går og lurer på hva dette er for så stolt å gjøre. Det er bare Jesus versjonen på 23, her i Ålesund. Alle vi som går her, vi har tatt imot Jesus som Herre og Frelser. Vi vil gjerne vil fortelle deg. Så da stopper vi her. Vi stopper her, trekker oss så langt inn til høyre som mulig, så vi ikke hindrer trafikken. Da har vi vår verdensevangelist Daniel. Vær så god. Yes, fint å være her. Godt å se dere alle. Og jeg vil bare proklamere de gode nyheter om at Jesus er konge. Og det er han virkelig. Han er kongenes konge og herrenes herre. Og grunnen til at vi går ut her og fer rundt og proklamerer Jesus og taler Guds ord på den måten som vi gjør, er nettopp fordi at vi har erfart Gud i livet vårt. Vi har erfart hvordan det er å ikke kjenne Gud, og så har vi fått et møte med Gud. Og den Gud som er der, det er han du kan stole på. Du kan ikke stole på helsa din, du kan ikke stole på økonomien din. Du kan ikke stole på ting rundt deg, eller på jobben din. Ingenting du kan sette lit til, for alt er bare midlertidig. Men én kan du sette lit til, og det er Jesus. Og Jesus, han levde her for 2000 år siden, så kom han hit til verden. Og han ble født av en jomfru. Så det vil si at Gud var hans pappa direkte. Og altså, han var Gud og menneske. Og han levde her på jorda i Israel og helbredet syke og kastet demoner, gjorde bare godt og møtte mennesker med kjærlighet. Og han oppfylte loven. Han oppfylte alt sammen. Og han endte opp med å bli piska og slått. Og han hang på det korset. Og på det korset så hang han nettopp for deg. For at du skulle erfare han. For at du skulle få lov til å møte han personlig. Og når han hang på korset, så tenkte Jesus nettopp på deg. Han tenkte på deg. Han brydde seg om deg. Og han har hjertet for deg. Og du var i tankene hans. Så jeg vil bare proklamere det til dere her. At det er kun mens dere er i livet. At det er tid for omvendelse og vende om til Gud. En dag kommer alle sammen til å dø. Og du kommer til å ligge i en grav. Kroppen din kommer til å ligge i grav. Men sjelen din går videre. Om din går videre. Og Jesus sier at han er veien, sannheten og livet. Og det er kun én vei til Gud. Og det er gjennom Jesus. Det er nødt til ikke å ha gode gjerninger. Det er nødt til ikke å ha god utdanning. Ingenting annet fungerer. Det som fungerer, det er Jesus. Og det er nettopp å gjøre han som konge i livet. Og ta imot gavene evig liv og si, Jesus, jeg vil ha deg som konge i livet. Jeg vil følge deg. Jeg vil du skal frelse meg. Og jeg vil at du skal møte meg. Og gjør det og omvender deg og går dåpens vei og bare går hele veien med Gud, så vil du se at det blir en forandring i deg. Gud vil flytte inn i deg. Den hellige ånd vil ta bolig i deg. Og det blir en ny skapning, og alt det gamle er forbi. Og Gud vil sette deg i frihet. Og jeg har selv vært fanget i lenker, og jeg har opplevd en frelse som har møtt meg, som har suttet meg i frihet, og helbredet mitt hjerte, mitt knuste hjerte, og virkelig lært meg tilgivelsens vei, og møtt meg på dypet. Og den Gud vil jeg proklamere for deg der ute, at han er der, og han ser deg, og det er håp for deg. Det er håp for dere alle sammen. Så i dag er dagen for å omvende seg til Gud. Så vi kan be en bønn sammen, og bare invitere Jesus til å være her i livet vårt. Kan vi si sammen, kjære Jesus. Takk for at du har dødd for meg. Takk for at du har omsorg for meg. Takk for at du ser meg. Takk for din kjærlighet. Takk for at du døde på korset for meg. Jesus, vær her i mitt liv. Takk for at du er her i mitt liv. Kom inn i mitt hjerte. Gjør meg til et Guds barn. Rør ved meg. Sett meg fri. Jeg vil følge deg, Jesus. Jeg tror, Jesus.
At du døde for meg på gata. Du døde for meg på det korset. Og med deg så kan jeg ta imot evig liv. Takk og lov. Og med det her, mine venner, så ber jeg en bønn om helbredelse og legedom. Så far, jeg bare ber for Ålesund. Jeg ber for de som ser på at de skal erfare Guds kraft. Jeg bare taler legedom. Jeg taler styrke i Jesu navn. Jeg ber om helbredelse for deg som trenger helbredelse i kroppen din. I det mektige navnet Jesus. Jeg ber for dere gutter der. Gud skal bare møte dere og fylle dere med kraft og nåde, kjærlighet og helbredelse. Amen. I Jesu navn. Og vi bare taler ut Guds godhet over byen og over ditt liv. I det mektige navnet Jesus. Amen. Og tusen hjertelig takk for meg. Følg musikken. Den vi går. Continue to walk. Det er bra, Daniel. Amen. Veldig bra tale. Ok. Der er det norskfarerne. Nå? Nei. Denne gangen du følger for deg. Hold on, we go. Kan du trykke på mute? Nei. Da fortsetter vi. For dere som lurer, så er dette her Ålesund. 2023 her i Ålesund. Vi har også her for å fortelle deg at Jesus Kristus han elsker deg. Jesus elsker deg så høyt at han var villig til å gi sitt liv for deg. Han ikke bare var villig til å gi sitt liv for deg, han ga sitt liv for deg. Yes, da fortsetter man å gå inn her. Og det er spennende. Og det var veldig fint å dele en appell. Ingen av oss har fortjent å ta imot Jesu frelse. Og så sterkt å dele, så nå hører vi videre. Veldig bra. Folk blir berørt. Vi ser det er mange som stopper opp. Når Daniel sto og talte, så var det flere som stoppet opp for å høre og lytte. Og selv om kanskje ikke de responderer der og da, så tar de med seg disse ordene hjem til sine rom, så kanskje noen tar imot Jesus i kveld. Vi er her for å fortelle at Jesus Kristus han elsker deg. Jesus elsker deg så mye at han gikk helt inn til korset og døde på korset for deg. For nettopp deg. Han døde for meg, han døde for deg. Og det er det vi går her og proklamerer for deg. Jesus har sagt at misjonsbefalingen går ut i hele verden. Oi. Og forkynne evangeliet for alle mennesker. Dette er altså årets Jesus Mars her i Ålesund 2023. Vi er her for å fortelle noe til Jesus Kristus som elsker deg så høyt at han døde for deg på korset. Jesus Kristus, han elsker deg så høyt at han har mulighet til å gå helt inn til korsets død for din skyld og min skyld. Vi stopper her nede på St. Olavs plass også. Han elsker deg så høyt at han døde for deg på korset. Han ropte ut, jeg er fullbrakt for deg. Stopp her nede på St. Olavs plass, dere. Brostein, det er noe annet.
Hvis de kjære venner, dere som går her, dere må lure på hvordan nå, Jesus elsker dere så høyt. Bare stopp her nede, vi tar en stopp her. Jesus elsker dere så høyt, at han døde for dere på korset. Det er sann kjærlighet, at Jesus døde for dere. Han døde for meg, han døde for deg. We will get some preaching in English from Ho Jin. Some of you, prepare. Some of you from Ho Jin gonna preach now. Why do we have flags? Why do we have the cross? Hvorfor har vi flagg? Hvorfor har vi korset? We are here because we have all experienced Jesus. Vi her fordi vi alle har erfart Jesus. We've experienced his life-changing power. Vi har erfart hans livsvarende kraft. We've experienced the change that he has brought into our lives. Vi har erfart forandringen han har gjort i vårt liv. We have experienced deliverance from our sins. Vi har opplevd å bli forløst fra oss selv. We've experienced forgiveness and everlasting love. And we are here today to share this love with you. To tell you that Jesus loves you. To tell you that Jesus died for your sin. That God, the Heavenly Father, wants a relationship with you. That God, the Heavenly Father, wants a relationship with you. We're not here to preach religion. We're here to preach reconciliation and a relationship with God. That's why we're here this morning. We want you to know that God loves you. And to invite you into a relationship with Him. So thankful to be in Ålesund today. Det bare på grunn av Jesus. That's just because of Jesus. Fordi uten Jesus så fant ikke jeg noen mening i livet. Without Jesus I didn't find any meaning in my life. Uten Jesus så var jeg full av angst og frykt og håpløshet. Without Jesus I was full of depression and anxiety. Men med Jesus så har jeg fått et nytt liv. But with Jesus I have received a new life. I have received boldness, power, and fire. When I prayed for Ålesund before this weekend, I got the word be courageous and bold. Because you who are from Ålesund, you are bold. You are so powerful. And you're going to be courageous in Jesus' name. You're going to go in the front. You who already know Jesus here in Ålesund, you are a front picture for everyone in Norway. Lift your voices like a trumpet. Says in Isaiah 58. I will just
si til de som hører dette, som kanskje står langt unna, og som ikke kjenner Jesus som sin personlige frelser? I want to say to you, stand far away, who doesn't know Jesus as your Lord and Savior. Det er håp for deg når du tar imot Jesus. It is hope for you when you receive Jesus. Jeg vil si til deg som kjenner på indre uro og angst. I want to say to you, feel anxiety. At det bare Jesus som kan sette deg fri. Only Jesus can set you free. Du trenger helbredelse i din fysiske kropp. If you need healing in your physical body, kom til oss og vi vil be for deg. Come yeah. to us and we will pray for you. Yeah. Vi tror at det kraft i navnet Jesus. We believe that there is power in the name of Jesus. Vi tror at Jesus helbreder i dag. We believe that Jesus heals today. Vi tror at alt Jesus gjorde for 2000 år siden, det skal vi også se i dag, og enda større ting. We believe what Jesus did 2000 years ago, we're going to see it today and even bigger things. Yes. Og vi vet aldri hva som skjer i morgen. Vi vet ikke om vi får en dag i morgen. We never know what's going to happen tomorrow. We don't know if we're going to have a day tomorrow. Men det et helvete og en himmel. But there is a hell out there and there is a heaven. Hvis du døde i dag, vet du hvor du skal. If you die today, do you know where you will go? Det bare Jesus som gir deg evig liv. It is only Jesus who gives you eternal life. Du må invitere Jesus inn i hjertet ditt. You need to invite Jesus as Lord and Savior into your heart and don't resist. Do it today. Stand for me and I can do it. If you stand, you will encounter that your life will be totally changed in the positive. And the anxiety you have felt is going to disappear in the name of Jesus. You will have strength and you will have peace for the name of Jesus. Han gir en fred som overgår all forstand. You will receive power and you will receive peace because it says that Jesus gives you a peace that surpasses all understanding. Og hva det motsatt av angst? What is the opposite of anxiety? Det fred. It's peace. Jesus ønsker å gi deg fred. Jesus wants to give you peace. Og det står også i Bibelen at hans tanker mye høyere enn det du kan i det hele tatt forestille deg å be om. And it says that in the Bible that his thoughts are much higher and greater than you ever could imagine. Så hvis du kjenner at du lei av det kanskje litt kjedelige livet du lever nå, if you feel like you're bored of your boring life now, ta imot det livet som Jesus har for deg. Then receive the life that Jesus has for you. For det det som spennende. Because that's the exciting life. For det står i Guds ord. It says in the word of God. At det som umulig for mennesker, mulig for Gud. It says that what's impossible for people is possible for God. Så ikke ta til takke med et middelmådig liv. Don't be thankful for a middle-aged life. A mediocre life. You need Jesus. Du trenger Jesus. Du trenger Jesus. Du trenger et liv fullt av glede, kraft, fred. You need a life filled up with peace, power, and joy. Amen. Vi har kanskje 90 år på denne jorda hvis vi heldige. If you're lucky, maybe we have 90 years on this earth. Gjør det meste ut av det. Do the best out of it. Med Jesus. With Jesus. Så hvis du hører dette her nå, ikke kjenner Jesus. So if you hear this now and you don't know Jesus, så be etter meg. So pray after me. Kjære Jesus. Dear Jesus. Jeg ønsker å ta imot deg i dag. I wish to receive you today. Kom inn i hjertet mitt, Jesus. Come into my heart, Jesus. Tilgi meg mine synder. Forgive me all my sins. Jeg tror, Jesus, at du Guds sønn. I believe, Jesus, you're the Son of God. Jeg tror at du kom til denne jorden og døde for min på korset. I believe you came to this earth and died for my sin on the cross. Jeg tror at du stod opp igjen den tredje dag. I believe you raised up on the third day. Hellige ånd. Holy Spirit. Kom og fyll meg. Come and fill yeah. me up. Kom og ta bolig i min kropp. Come and take your presence in my body. Fyll meg med ditt nærvær, Hellige Ånd. Fill me up with your presence, Holy Spirit. Forandre mitt liv i dag. Change my life today. I Jesu navn. In the name of Jesus. Amen. Amen. Yay. And we have some visitors from England. Please welcome. Hello, Olison. It's so good to be here today. What you're seeing is a display of love from the people around you that are carrying flags, representing Norway, representing Jesus. Virkelig, det du ser her bare en sånn gjennombrud av flagg som representerer Jesus og Norge. This demonstration is a demonstration of love. Her en demonstrasjon av kjærlighet. And
every single person is here because of a love that they have experienced personally. And it is their joy to share this love also with you. It's a special kind of love. A love that was displayed thousands of years ago. En kjærlighet som ble vist fram tusen år siden. On a cross. På et kors. Where one man. Der en mann. Gave his life. Ga sitt liv. For everyone. For alle. He didn't wait. Han ventet ikke. For people to be perfect. For at mennesker skulle være perfekt. For people to be blameless. For at folk skulle være uten skyld. And have nothing wrong with them. Og ha ingenting feil med dem. He died. Han døde. So that you and I. Så at du og jeg. May have a second chance. Kan ha en sjanse to. At being united. Og bli forent. With our Creator. Med vår skaper. So today. Så i dag. We share this love also. Så del vi også den kjærlighet. With you. Med deg. Ålesund. I Ålesund. We love you. Vi elsker deg. But above all. Men framfor alt. Jesus. Jesus. Loves you. Elsker deg. Woo! Yay! Vi skal ta en liten frelsesinnbydelse igjen. Og du gjenta etter meg. Kjære Jesus, jeg innrømmer at jeg er en synder, at jeg har behov av din tilgivelse. Fra denne stund, Jesus, gir jeg hele mitt liv til deg, og erklærer deg, Jesus, som Herre og frelser i mitt liv. Amen. Men det var en ting til som Jesus gjorde på åpen gate, og det var at han ba for syke. Noen kan kanskje reagere på det, at ja, men å be for syke, det tilhører jo inni kirka, inni menigheten. Nei, ifølge Jesus så tilhører det også ute på gaten. For Jesus helbredet veldig mange ute på åpen gate. Og jeg ber om at du som har en sykdom i livet ditt, holder din hånd på den plassen du er syk, eller holder din hånd på hjertet ditt. Så skal vi be for deg. Kjære Far i himmelen, takk. Har gitt helbredelse til alle mennesker. I Jesu Kristi Guds sønns navn, så går jeg imot enhver sykdom, og jeg binder enhver sykdom, og jeg befaller enhver sykdom og smerte. Gå! I Jesu Kristi navn. Enhver sykdom, enhver smerte, må gå i Jesu Kristi Guds lønns navn. Amen. Og så er det kanskje noe som reagerer på om det, men jeg føler jo ingenting, sier vi. Når jeg nettopp ber frelsesbønn, og jeg føler absolutt ingenting, alt er jo det samme. Da har jeg den gledelige nyheten å fortelle deg at det kristne er ikke bygd opp på følelser. Det er ikke hvordan jeg føler meg til enhver tid som avgjør om jeg er en kristen eller ikke, men det handler om hvem tror jeg på. Uansett om det er regn eller solskinn, uansett om det er stille eller det er orkan. Jeg har valgt å tro på Jesus Kristus. Uansett så har jeg valgt å tro på Jesus Kristus og gitt hele mitt liv til han. Stole på han gjennom alle situasjoner. Til dags dato har han aldri sviktet meg. Aldri. Jeg har gått igjennom ild og regn. Jeg har gått igjennom orkanbyger. Jeg har grått tårer. Jeg har vært sinna. Jeg har vært bitter på Gud. Jeg har vært sinna på Gud. Her for en år siden så mistet jeg en god venn av meg i kreft. Enken står her nå. Det er to enker her. Så vi mistet alt for tidlig. Jeg var bitter på Gud. Jeg var sinna på Gud. Gud, du har faktisk sjans til å kunne helbrede dem. Ja, jeg var bitter, jeg var sinna på Gud. Men hvem er det går ut over? Det går kun ut over meg. Guds ord sier at hans vei ligger over meg, våre veier. Jeg må bare legge det alt sammen på Herren. Jeg forstår ingenting. Jeg må bare legge alle mine spørsmål på Herren. Herre, du vet. Jeg er ufullkommen. Du vet alt. Du vet grunnen. Du som står her nå og hører på dette her. Du har sikkert opplevd tragedier i livet ditt, eller i familien din.
Du har sikkert opplevd mange tragedier. Vi forstår ikke, jeg bare vet at Gud er fullkommen. Vi forstår stykkevis av det. Han er fullkommen og vet alt. Jeg får bare lov til å legge det på ham. I stedet for å gå for 100 år, hva er dette her for meg? Så får jeg lov til å legge det på Jesus Kristus, for han har aldri sviktet. Han har alltid ført meg hjemme. Vi skal begynne å gå nå. Det er mange her som står og ser på oss som lurer på hva er dette her, for det er altså årets Jesusmarsj. Du er hjertelig velkommen til å være med og gå sammen med oss. Vi skal til slutt ende opp på Rådhusplassen der borte i Ålesund. Og Rådhusplassen er borte, og der blir det faktisk servering av gratis vafler og kaffe også i tillegg. Så du er hjertelig velkommen til å være med og gå sammen med oss her, eller du kan bare gå rett bort på Rådhusplassen. Der bort blir det sang og musikk. Og der blir det også ulike appeller. Da setter vi i gang musikken. Ja, sterkt det her, og vi fortsetter videre og går, og det er jo flott å være. Og du har alltid en appell, Pernille. Hvordan var det å dele det her til folket? Vet du hva? Jeg synes det var veldig fint å kunne få lov å dele. Og jeg kjente at jeg fikk ordene mens jeg stod der fra Den Hellige Ånd, og jeg bare kjente at jeg fikk et hjerte for de ufrelste menneskene for Ålesund. Så det er et privilegium å få stå og få dele om Jesus på gata. Så vi skal, ja, dette blir sterkt, og det er mange som hører på. Amen. Amen, veldig sterkt. Vi fortsetter videre. Vi er ikke ferdige. Vi ser masse folk rundt om, så veldig fint. Jesus ser på ham. Bra. Han ser på ditt hjerte. Si ja til Jesus i dag. Halleluja! Hvordan går det, Vigdis? Si hei til Visjon Norge. Ja! Hvordan er det å gå i Jesusmarsjen? Det er helt fantastisk. Jeg har vært med her fra begynnelsen. Ja, og vi har hørt om vitnesbyrd fra folk som blir berørt av denne Jesusmarsjen. Gi meg en rop over huskapet her. Gi meg en rop. Amen. Det står at vi skal rope. Jesus! Det er det vi gjør. Jesus! Det er det vi gjør. Jesus! Amen. Herre, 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 Herre. Jesus. All ære til Jesus. Takk for at du kom til deg. Ja, takk for at du er med, Vigdis. Ja. Med musikken. Kjære mennesker her på St. Olavs plass, vi er så fremodige at vi går ut og forteller at Jesus elsker deg. Og vi er heller ikke fremme for å fortelle deg at Jesus elsker deg. Og vi har nemlig fått erfaren i vårt egne liv. Så alle oss som går her nå, vi har fått erfaren i Jesu kraft, Jesu kjærlighet i vårt liv. Og det kan du også få lov til å erfare hvis du sier ja til Jesus som Herre og Frelser i ditt liv. Dette er altså årets Jesusmarsj 2023. Vi er her på vei bort til Rådhusplassen, hvor det blir litt gratis vafler og kaffe. Og det blir altså sang og musikk bort på Rådhusplassen. Dette er The March of Jesus, 23. No. Oh. For every English-speaking people, March of 2023, we are here to proclaim the love of Jesus. We who is walking on this march, we all believe in Christ. Jesus died on the cross. On the cross, Jesus shouted out, it's fulfilled.
Og Daniel, han driver og spruter vann overalt her. Da skal jeg åpne. I smell English speaking people in this town now, so I'm gonna pray I will speak a little bit in English. So you may understand what's going on here. This is the March of Jesus 2023. We are here to shout out that Jesus loves you. He died on the cross for you. He was raising up the third day. And he sits in the Father's right hand in heaven. And he will come back someday and pick us up again so we can have eternal life in heaven. Together with Jesus. Vi nå på vei til Rådhusplassen, hvor det blir sang og musikk. Da er vi her, og vi har gått, og det har vært spennende så langt med Jesusmarsjen. Har dere det bra? Er det sterkt? Ja, det går fint. Ja, så flott. Jesus er med. Amen. Halleluja. Alle dager. Ja. Hvordan er det? Ja, det har gått veldig bra. Ja. Men det er noe snart. Ja. Hvordan er det å bære korset? Hæ? Hvordan er det å bære korset? Det går fantastisk. Ja. Det er jule, det har du ikke Jesus. Ja. Hva betyr det for deg å være med i Jesusmarsj? Det er veldig viktig å peke på Jesus, og ja. Det er en god måte å få oppmerksomhet rundt det aller viktigste. Han er det fundamentet vi må bygge livet vår på. Han er det? Ja. Fantastisk. Så sterkt bare å få feil og flere må henge seg på. For det er mange bannere som kan løfte og oppgå fra Guds ord. Ja. Fantastisk. Ja. Tusen takk. Ja, lære til Jesus. Amen. Pernille, hvordan er det å være med på Jesusmarsj? Vet du hva, det er fantastisk å være med i Jesusmarsjen, og jeg bare kjenner sånn fred og glede og Helligånds nærvær når vi går gjennom gatene her, fordi vi skammer oss ikke over evangeliet, og det å faktisk, det står at tro uten gjerning er død. Vi kan ikke bare si det, vi må gjøre noe. Så det er fantastisk å få lov til å bare gå denne runden her og vise at vi skammer oss ikke, vi elsker Jesus. Og alle menneskene som er med her også, det er virkelig en velsignelse å få prate med dem. De har unike historier, og alle elsker Jesus, og så er det flere ufrelste som har hørt det vi sier. Så vi vet at det når inn i hjertet til mange. Så vi er spent på fortsettelsen. Fantastisk. Da kommer folk hit etter hvert, som det er. Og klart det her når inn i hjertene, og... Så da blir det appeller her. Skal det være appeller videre her i marsjen og oppmuntringer som folk skal få lov å ta til seg. Så det er veldig flott å oppmuntre ned det hele. Så da skal vi se om vi finner resten av gjengen. Finn med dem i det de kommer inn på her. Da går vi tilbake inn på Rådhusplassen, hvor det blir appeller, det blir sang og musikk.
Bare å intervjue litt, så kan du gjøre det nå. Nå er det stille og rolig. Trykk du her, så ser de. Det er mye bedre lyd. Bare bygg det spørsmålet, eller noe. Ja, hvordan har det vært å gå i Jesusmarsjen? Jo, det har vært helt fantastisk. Og det har vært fint vær og masse folk som stopper litt. Og den hellige ånden var sterkt til stede. Det er spennende å se hva Gud kan gjøre. Ja, hva er ditt navn? Tove. Ja, og du har vært med før? Ja, jeg har vært med hvert år. Hvert år. Hvorfor er det så viktig å stille opp i denne Jesusmarsjen? Nei, for å få synliggjøre Jesus utad, for å vise hvem han er, så folk kan få vite og se, kan forstå litt hvem han er da. Og få en sjanse, en mulighet til å ta imot. For ja, det gode budskapet om Jesus da, og virkelig bli forvandlet. Ja, og så har dere veldig fine flagg med dere. Ja. Veldig sterkt. Ja. Ingris? Ja, jeg hadde dette flagget her da. Jeg fikk ikke ha det på. Og så var det det flagget der. Dette flagget. Og så var det... Ja. Og så her har jeg et flagg her. Her står det... Jesus is the way and the truth and the life. Wow! Og dette her er det vi brukte i Jesusmarsj i USA nå. Veldig. Og så har jeg da Israelsflagget som de to her har passet på. Og her er en herlig dame som sitter her. Og ja, ja, det er du en herlig dame. Og sier bare amen, vet du. Så er det virkelig. Så herlig at dere har vært med i Jesusmarsjen. Ja, nei, jeg var vel før for mange år siden jeg gikk her. Ja. Mange 20-30 år siden, så har jeg vært i 20 år siden, ja. Ja, det er jo fantastisk, altså. Men Vigdis, hva er dine forventninger for Ålesund by og for folket her? Vet du hva? Jeg har tro for vekkelse. Men vi må stå sammen som kristne. Vi må stå sammen om én ting, og det er evangeliet. For det at vi har kun ett navn som holder oss sammen, som er limet da, som er evangeliet. Og når vi står sammen for Jesus, så vil det holde oss sammen. Ulike kirkesamfunn, om ulike meninger, vi har kun én ting, og det er Jesu navnet. Det er det som holder oss sammen. Så vi ser om vekkelsen er på Vigeland og over der. Ja, ikke sant? Amen. Everybody come over here. Everybody is coming over here. Alle sammen kommer hit. Kan jeg få se alle dere som har en mobil? Alle som har en mobil? Alt det som vi åler som gapersånd, det koster mye penger. Så derfor så tar vi opp en bitteliten kollekt, eller en stor, ganske stor kollekt, eller whatever. Der står det et VIPS-nummer, 629856. 629856. Det kommer jeg sikkert til å mase på flere ganger. Så, ja, Vigdis, til slutt, hva var sluttord du hadde for det her? Nei, altså, jeg tenkte på vekkelsen på Vigeland, at der ble det enhet blant alle kristne, og den enheten må vi få inn i hjertet, og vi kristne må stå i sammen, for vi har en virkelig åndskamp i Norge nå, og da er det så viktig at vi som er født på ny,
vise der der ute at vi står sammen, se hvor vi elsker hverandre, se hvor vi elsker hverandre, ikke sant? Det er det det handler om. Og uansett mening og hva vi har, så står vi for Jesus. Det er ett navn, og det er han som frelser kan. Og det navnet står vi sammen. Da kommer utgytelsen av den hellige ånd, og da vil han komme og falle over oss. Jeg tror Herren fryder seg over oss i dag, virkelig altså. Så er du som kanskje ikke har Jesusmarsj i byen din, start opp. Gå i tro, så står det Josua 1, vet du. Vær frimodig og sterk. Jeg har gått gjennom sykdom, alvorlig sykdom, men likevel så går jeg for Jesus. Så jeg kjenner styrke i beina mine i dag. Ja. Amen, du går uansett, Vigdis. Jeg går, ja. Du er et forbilde for andre. Og ja. Ålesund går foran, og vi håper at flere byer kan komme etter og gjøre det samme. Ja. Fordi at du har vitnesbyrd med flere som har tatt imot Jesus som følge av disse Jesusmarsjene. Ja, det er mange. Det er mange. Bare himmelen vei. Det sier Gud til deg. Amen. Slik at Gud, han elsker deg. Gud ga sitt liv for deg gjennom Jesus Kristus. Og ved at han døde på korset, så kan du få evig liv ved å tro på ham. Gud elsker deg. Det er budskapet vårt her under denne Jesusmarsjen. Det er ingen protestmarsj av noen slag, men det er et budskap fra Gud at han elsker menneskene til frelse. Tenk at han elsker hele verden. Han døde for alle mennesker. Og du som hører på og ser på, vit det at Jesus elsker deg. Jesus vil deg alt godt. Og jeg bare anbefaler deg å ta imot Jesus og bli en kristen. Bli frelst. La din sak bli i orden med Gud. En dag så flytter vi herfra alle sammen. Hjem til himmelen. Det er der han har beredt oss sted. Og jeg håper at du blir med dit. Gud velsigne dere alle sammen. Herren være med dere. Amen. So, how has it been today to be here? It's been a really, really energized vibe. Det har vært veldig sterkt å være her og energisk. People are excited to be sharing the love of Christ. Folk er veldig gira på å dele Guds kjærlighet i dag. And the people that are in the march love their land. De som går i Jesusmarsjen elsker landet sitt. They love Ålesund. De elsker Ålesund. And it's really inspiring to see that. Og det er veldig inspirerende å se det. So tell us more about yourself and what you guys are doing here. So I'm Carla, I'm one half. Heter Carla. Hope Jean. This is the other half. Er den andre halvdelen av Hope Jean, denne? I'm Sara. Hei, Sara. So we're a gospel band from the UK. Vi en gospel band fra UK. We're about to just do a quick set. So we're excited to share our music with Alison. Vi er så giret på å dele musikken vår, så vi skal gjøre snart. That's good. Thank you for being here. Thank you. Takk for at dere er her. Excited to be here. Ja, thank you. Second time now, second time. Andre gangen nå, andre gangen. Wow. Amen. Jeg har lyst til å spille en sang, skjønner du, som veldig fin. Ja, da er vi snart ferdig med Jesusmarsjen her, og jeg synes det har vært veldig fint å være med på, og det er fest i himmelen for denne ene, så vi trenger ikke liksom å tenke at hvis ikke det kommer kjempemange så blir det ikke bra, fordi jeg bare kjenner i åndeverden at dette her har utgjort en forskjell. Ja, så Gud har store ting for Ålesund, for Norge generelt, og jeg fikk høre fra Amy Camp, som er en evangelist som nylig har vært her, og hun sa det at hun hørte fra Gud at det skal være revival over Ålesund, det skal være vekkelse her. Og det kommer til å se det flere steder nå, vi ser det i Vigeland, og vi kan bare forvente oss dette også her i Ålesund. Det kan vi ta og gjøre, absolutt, så da går vi nå til avslutning. Takk for at dere så på. Guds rikelige velsignelse og styrke. Og her var gøy, Pernille. Det var veldig gøy. Yes. Gjerne del det her. Del det på Facebook. Klikk på del.
Det har vært over faktisk 50 stykker som har vært med og gått der. Det har vært helt så fantastisk. Så ja. Takk for at du har fulgt med. Gud velsigne deg. Jesus elsker deg. Du er bra, og så ses vi senere. Ja, så kan du se reprisen på nytt. Så det er veldig bra. Så la oss gjøre det. Kan du filme med din også? Vi skal avslutte streamen. Vi trenger litt siste ord for deg, hvordan det har vært. Det har vært... Kan du ta ned lyden? Skal vi se? Jeg tar den helt ned, hvis det er greit. Sånn rettighetegreier. Yes. Skal vi se, det har vært veldig bra. Så det var ikke så veldig mange folk som gikk, men... Over 50. Over 50? Over 50. Ja, det har vel aldri vært så lite, men det foregår en del ting her i byen som det kolliderer litt av med. Så, men de er fornøyde. Guds ord har gått ut klart og tydelig, og det er vi veldig godt fornøyde med. Ja, så det har vært sterkt. Det har vært sterkt. Ja, så nå fortsetter vi med appeller. Nå blir det appeller og sang, blant annet med Hope Gene, den britiske gruppa, som det nå blir... Sånn det blir noe sang og musikk og appeller innimellom. Så det er vi veldig godt fornøyde med. Anbefaler du andre å starte Jesusmarsjen sin i byen? Absolutt, av hele Norge. Så det har jeg ventet så på, at Jesusmarsjen skal spre seg rundt hele Norge, for det er ikke noe protestmarsj. Liksom, vi blir litt beskyldt for at det er protestmarsjen, men det er det ikke. Så det er Jesusmarsjen hvor Jesus navnet står i sentrum, og vi vil gjerne at overalt, hele Norge, skal Jesusmarsjen nå bare vokse opp. Amen. Tusen takk, Morten. Yes. Lykke til. Ok. Så med det her, Pernille, da sier vi ha det til alle. Ha det godt så lenge. Ha det.